Dra det med et glass! Hvor er det, Lars? Hvor er det? Egentlig. Hvor er det, Lars? Hvor er det, Lars?
må faktisk på den ytre veien, altså. Ja, det er bra. Det er så dere er fortsatt litt fred. Her må dere gå. Ja. Faen, man. Åh, jeg har frisken. Jeg kan bare gå og jeg går. Hva er det ikke? Fort da! Skulle! Det er kjekt, du. Ytterligere! Alla lampor.